Når du skal steke kjøttdeig, så er det her Hackiten fungerer på sitt aller beste. Den gjør jobben perfekt, raskt og effektivt. Varm panne. Vik det godt med olje. Kjøttdeig rett ifra pakken. La kjøttdeigen få ligge et par sekunder i panna før du begynner å hakke. Hvis ikke du er så glad i å hakke sopp i kniv, ha hele sopp rett i panna. Og det må være champignon, for den er veldig porøs i konsistens. Så tar du bare hakketen og hakker det opp. Sånn, så vil vi ha litt tomatsaus i. For hackiten kan også brukes til å røre med. Sånn, da har du en perfekt kjøttsaus til spaghetti bolognese.